så blank. Han så blank ut den der. Jeg synes det var brun den her. Pål, Pål, slapp ut. Det en brun laks. Det kan jeg fortelle deg, jeg slipper. Hva sier Pål? Åh, fy faen, så fin. Er det rus? Om det russisk? Lus. Er det rus da? Ja, det må være faen. Ja, det var jo blant. Der ja! Fikk vi oss en blanket.